Det skjer noe i landet vårt, mer presist. Det har for lengst skjedd noe i landet vårt. Nemlig at befolkningens flertall, de som står på og jobber og sliter og betaler sin skatt, er lei av at skattepengene deres går til å bygge opp milliardformuer for noen få privatpersoner. Vi betaler jo skatt for å sikre felles velferd. Og det er grunnen til at 61% av innbyggerne er imot at kommersielle eiere tar ut privat profitt fra skattefinansierte sykehjem og barnehager. Bare 27% er for. Det er ikke vanskelig å forstå. Penger skatta til felles velferd skal gå til felles velferd, ikke til privat berikelse. Men den politiske eliten i Norge har tungt for det i den saken her. Veldig tungt. Ikke bare har de andre partiene i 15 lange år stilt opp som barnehagebaronenes milde beskyttere. Nei, selv etter gjentatte avsløringer av at enorme verdier tas ut av barnehagene, så blir alle forslag om å stanse profittstrømmen ut av barnehagene stemt ned i Stortinget i dag. Arbeiderpartiet våger ikke stort mer enn å be Siv Jensen og Erna Solberg utrede hvordan man kan sikre at pengene går til barnas beste, ikke til privat profitt. Det er som å be en pyroman utrede bedre brandvern. Det er nå over ett år siden vi så hva som skjedde i barnehagekonsernet Norlandia. Norlandia-eier Ben Eidissen, høyremannen som startet med 2 tomme hender og 4 tomter han fikk gratis av høyrestyrte Tromsø, han sa det så vakkert i Dagens Næringsliv et par år tidligere. Sitat. Vi bryr oss ikke om verdier. Det er ikke pengene som driver oss, men skapertrangen. Sitat slutt. I fjor solgte Eidissen sitt idealistiske livsverk for 250 millioner kroner. Til uinteressert i profitt å være så har Norlandias gjenværende eiere, Adolfsen-brødrene, skrapt sammen en ganske imponerende formue. Mens den offisielle ligningsformuen ligger rundt 200 millioner kroner, så anslår Kapital at brødrene er verdt 2,5 milliarder kroner hver. President, disse pengene kommer fra foreldrebetaling. De kommer fra våre felles skattepenger. Penger som skulle ha gått til barn i barnehagene, til pleietrengende eldre på sykehjem, til flyktninger på asylmottak. I stedet beriker de noen velferdsprofitører, og det er over 60% av innbyggerne i Norge imot. Blant rødgrønne velgere er motstanden mot velferdsprofitørene helt massiv, ikke minst i fagbevegelsen. Og jeg tror at Rødts krystallklare linje i den saken her er en viktig grunn til at vi kom inn på Stortinget, og at vi går fram, ikke minst blant fagorganiserte. I Fagforbundet, LOs største forbund med 300 000 medlemmer, så sa 2% av medlemmene i fjor vår at de ville stemme på Rødt. Etter en valgkamp der vi tok kampen mot velferdsprofitørene, så ser vi at over 7% av Fagforbundets medlemmer faktisk stemte på oss. Det finnes en flertallsvilje der ute, blant folk, til å satse på felles velferd. Og det er den viljen Rødt har på alvor når vi kjemper for en profittfri velferd. Og det var den flertallsviljen som sikret venstresiden valgseieren i Oslo etter 18 års høyrestyre. Den seieren kom ikke fordi Arbeiderpartiet limte seg inn til Høyres politikk for fortsatt profitt i velferden. Den seieren kom fordi vi ga folk et tydelig alternativ til Høyres politikk. Vil dere at barnehager skal drives for profitt, eller skal vi sette ned foten for velferdsprofitørene? Kommunevalget 2015 ble et retningsvalg. Vi vant flertall. Stortingsvalget 2017 ble det ikke. Vi tapte flertallet. I dag tar Arbeiderpartiet og KrF noen museskritt vekk fra Høyre og FrPs politikk. Det er bra, president, men det er ikke et tydelig retningsvalg. Jeg tar da opp Rødts forslag nummer 10.